Mitt navn er Kristina Bekke-Jørgensen. Jeg er leder av Fagforbundet Ungdom. Jeg er også utdannet hjelpepleier, noe jeg er utrolig stolt av. Det jeg liker best å gjøre som hjelpepleier, er å høre på de eldre, og hvordan de forteller historier om da de bygde landet med sin yrkesfagkompetanse. Og nå er det vi som skal fortsette å bygge landet. Så ta yrkesfagutdanning, du også. Samfunnet og Norge trenger deg.